Hei hei folkens, og velkommen til ny video her på min kanal. Det er lenge siden jeg har hatt en sit-down-video for dere. Og i det skal jeg forklare dere hvorfor. Dette er liten, på en måte liten life-update. Fordi jeg filmer egentlig litt om det, men jeg vet ikke, jeg tok filene alle på PC-en min og sånt, men alle ble borte, og jeg har prøvd alt for å finne dem. Sånn, da mener jeg alt var nesten på grafen. Men jeg fant liksom ingen steder, og de er et sted på PC, men jeg finner dem ikke. Så PC-en er fucka, det vet jo ikke jeg da, men... Så det vil si at jeg må lage en til life update. Og nå har jeg liksom... Føler den er litt mer organisert typ, for nå strever jeg på notater. Ja, den er lang liste, hva som har skjedd det siste halvåret her. For det er lenge siden jeg har snakket til kamera til dere. Og jeg håper at denne videoen her kommer på fredag. Så det betyr at snart kommer den i Vlogmas. Jeg skal snakke litt om Vlogmas denne videoen her, fordi jeg filmet en vlogg som jeg finner ikke filmen på, som jeg sa. Jeg lagde en mukbang, egentlig. Den ble jo ikke noe av. Eller den ble jo av, men jeg fant liksom ikke. Den var jeg faktisk veldig fornøyd med og brukte penger på den. Så det var litt synd. Men som dere har sett, så har jeg ikke vært så aktiv på YouTube siden... Hva er det? Siden mai? Åh, ved et halvt år siden. Og det har ikke vært meningen med det, men livet har vært litt tøff. Eller, dette året her har jeg vært veldig sånn av og på med sosiale medier og sånn, fordi jeg har vært sånn... Hatt en veldig trøbbelte og tøft 2023. Så jeg faktisk gleder meg til et nytt år i 2024, og håper det er så mye bedre. Nei, det året her har vært liksom helt ræva for meg, jeg har fått det siden. Så, vi må jo gå gjennom disse knærne her. Det er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så den videoen blir sikkert lang. Sorry for forhånd, det er din risikoholdtappasse. Risikoholdtappasse, folk vil kalle det. Men jeg tenkte, hvis dere vil vite hva som har skjedd i livet mitt i det siste halet, så er det bare å følge med. Let's go! Ja, det vi kan starte med er at jeg skal lage egen video av hele året og sånt. Og da blir det vel, ja, jeg tenkte på det kanskje slutten av desember, kanskje starten av januar, jeg vet ikke når, men rundt her da. Hvis dere ikke har fått med dere det i, jeg postet vel en video i en sommer, egentlig sånn i juni, mai, mars, at jeg møtte en fyr vel i januar. For å si det sånn, midten av russetiden, ja, så ble det slutt. Men i ettertid så er jeg veldig glad at det ble fått i slutt, sånn på ekte. Fordi, nei, det forholdet der var ikke noe det beste for meg og for hans skyld, liksom. Men hvis dere vil ha en liten storytime på det, hvordan det forrige var. Jeg kommer ikke nevne navn. Jeg ble dumpa dessverre på skolen. Vet du hva? Det var tøft. Det var faktisk veldig tøft. Det var liksom... Jeg rakna liksom. Nei, jeg begynte å hylle grine. Jeg begynte å... Kanskje ikke hylle grine, men begynte å bli lei meg og gråte en del den dagen. Jeg husker det var en mandag. Og da rakna det alt. Verden var, det jeg følte da er at verden var over for meg. Sånn, verden var over for meg. Men det var jo ikke det. Jeg sitter her og har ispla med seg, liksom. Men det som skjedde, nei fy faen, nå er jeg lei av gutter. Jeg er lei av gutter. Sånn, skikkelig lei av gutter bare. Nei, jeg tenkte denne sommeren så da ble jeg single. Jeg skal være med venner, familie og sånt. Men... Den ginsa jeg nå inn i helvete. Så inn i helvete, den bommer jeg litt faktisk på. Fordi, rett etter den bruddet, så ble jeg kjent med en fyr. Den fyren her ble jo sammen med starten av sommeren. Vi er ikke sammen nå lenger, det er jo trist. Selvfølgelig. Men sånn er livet. Jeg tenkte å fortelle litt om det nå, for jeg må jo fortelle litt mer om det. Jeg har ikke snakket så mye om det egentlig på YouTube.
Og det er jeg litt glad for at jeg ikke gjorde. Jeg la et bilde av det på Insta, så kanskje dere har sett det bildet på Insta. Det bildet tror jeg slettet faktisk, nå må jeg dobbeltskrive sånn at jeg ikke sier feil her. Det bildet har jeg slettet, så det får dere ikke sett. Men jeg kommer ikke legge bildet her nå. Jeg gikk på en videregående på Årnes. Og jeg gikk på der på VG1 og VG2. Men på VG1, jeg visste hvem den fyren var. Jeg velger å si navnet nå, og det er Stian. Jeg og Stian, på en måte, jeg visste hvem hverandre var. Han var liksom en populær guttegjeng på videregående. Typ en populær vennegjeng på videregående. Men nå lurer på, hvordan i helvete ble du kjent? Eller hvordan ble du kjent med han fyren? Det som skjedde var at vi hadde hos venninna mi, russegruppa mi, hadde jo russet opp hos en venninne av meg. Og først så var det for gruppa, og så kunne folk etterpå komme etter hvert. Så Stian da spurte Andrea, kan jeg komme? Og da sa Andrea, ja. Han skulle komme, men så ble det ikke noe, fordi festen var over litt tidligere, og han var litt treng. Men så la vi ut på Insta-brukeren til Thunder, som russegruppa mi het. Den lever, vi poster ikke noen lenger, men den lever opp derpå, så den finnes. Så vi la ut dette. Dere ser kanskje ikke det ordentlig. Jeg kan kanskje legge et bilde kanskje her, hvis dere... Men hvis ikke, så går det på Thunder. TR-jentene 2023. Da la jo selvfølgelig vi bilde av... egentlig 6 jenter, men derpå bildet så har vi 5. Da spør jo han, venninna med Andrea, er hun der, altså jeg, singel? Og da sa hun, akkurat på den tiden så var jeg et forhold med han eksen min, Christer. Og da sa selvfølgelig henne, nei, hun er dessverre et forhold. Da lar han det ligge og ikke prøve seg på meg. Det er veldig fint. Og så var det sånn, jeg ser at det han sa til meg, når jeg fikk vite det da, så ble det kjent at han spurte å snappe min til Andrea, og da selvfølgelig Andrea snappe min til han. Og da bare, fordi dagen etterpå, er det dagen etterpå? Dagen etterpå jeg ble dumpet av Christer. Da ser jeg at en Stian holdt opp å si etternavn. Det står ikke å si Stian adder meg på å snappe meg. Nei, vet du hva? Jeg orker ikke en gutt opp å snappe. Jeg er dritlei guttesagt. Jeg bare, men jeg tenkte på Alexan, bare Adam, bare prøv å gi han en sjanse. Bare gi en sjanse. Ja, da adder jeg, og da sier han, åja, det er deg, Alexandra. Jeg bare, nei, hæ? Og så fikk jeg vite bak hele historien, så jeg ikke forteller dere, for det vil jeg ha for meg selv. Men jo, jeg møtte selvfølgelig en fyr. Det var starten av, nei, egentlig midten av mai, sånn egentlig. Sånn egentlig sluttet av russetida, og så begynte vi hengende, eller vi begynte egentlig hengende hver helg. Det ble sånn at jeg hang med en gjeng. Det var en gjeng fra kjære Bjørkelangen. Så jeg var med, og da var jeg med dem med en venninne først, og så måtte jeg hjem. Og jeg hadde så lite strøm på min mobil, at jeg må faktisk ringe Stian. Eller jeg sendte faktisk melding til ham på Snap. Du hadde vært en engel om du hadde hentet meg på Bjørkelangen. Og da sa han, ta ut for ja. For da hadde jeg faen meg ikke kommet hjem. Altså, tro meg, jeg hadde ikke kommet meg hjem. Så da kjørte han meg. Det tar jo 1 time her fra Hessian til Bjørkland å kjøre. Så at han ga det, det setter jeg stor pris på, sånn på ekte. Jeg var sånn, Alexandra, hva har du gjort nå? Kommer du til å drite deg ut nå? Jeg var sånn, det hadde ikke blitt en stemning. Jeg snakket med ham gjennom Snap. Liksom, jeg... kjente han ikke den fyren så personlig, sånn egentlig. Så jeg var jo jævla redd at det skulle bli kleinstilling i 1 time. Det var jo heldigvis ikke det. Vi snakket i 1 time, så tiden gikk veldig fort. Og det er jeg veldig takknemlig for, faktisk. Det setter jeg faktisk stor pris på. Og så etter den kvelden, det var vel bra, så begynte vi å henge hver helg, så... var vi samme typ vennegjeng, og så var vi, ja, vi begynte å henge med meg, venninna mi og typen hennes da. Så ble vi, ja, så bestemte vi å holde på,
så ender det opp å bli sammen. Så blir vi faktisk på 16. juni, ble vi sammen. Ble vi sammen faktisk, tror jeg. Ja, 16. juni. Og det var han som spurte meg på fest. Altså, han var edru, jeg var full. Det var det, det er love story. Jeg har litt mer juicy der, holdt jeg på å si. Men hvis dere vil ha en storytime på det, så kommenter det. Og vi har ikke kontakt, for å si det sånn. Vi har egentlig ikke kontakt, men vi er jo samme venner som vi kommer til å møtes en annen vakker dag. Og hvis for eksempel vi ender opp sammen igjen, så er så kanskje det er med for hverandre at vi det ender sånn. Og så var det jo russetida. Jeg kan snakke litt om russetida, men jeg tenkte å lage egen video på russetida som egentlig snart er planen min. Jeg lover ikke at den kommer i desember, men sannsynlig i januar. For det er mye skjer i desember. Jeg har startet på en måte sånn der testfagprøve. Og så er det vlog, men altså hele pakket der. Det skjer mye ting, og jeg er mye med kommer til å være litt også med mine veninner og sånt i desember. Så, men i januar håper jeg det kommer, fordi da jeg vet at det er mange som har hus neste år, så det gleder jeg veldig mye til. Men russetida, ja, russetida mi startet at jeg måtte trekke visumstand. Love my life, tenkte jeg bare, fint, det når jeg fant ut av det. Så jeg bare, flott. Nei, men ja, jeg er veldig fornøyd med russetida mi faktisk, selv om jeg var kanskje ikke i bra forhold på den tiden der, så var jeg veldig fornøyd med russetida mi. Og overlig noen, jeg var masse på rullinger med en gruppe, eksemisen gruppe var hver helg. Og så var det sånn at det var derfor jeg ikke var aktiv på sosiale medier. For jeg ville nyte russetida, og det er jeg veldig glad for. For hvis jeg hadde stresset å poste, YouTube-video poste, TikToks poste, Instagram-innlegg, da hadde jeg faktisk ikke koset meg. Sånn på ekte, da hadde jeg faktisk ikke koset meg, og jeg var ute nesten hver dag, ja. Jeg tror jeg var den mest i russingen min, gruppa mi, som var mest å rulle og var ute, sånn egentlig. Jeg var masse på rulling, jeg var på hvert fall på 4 rullinger, og jeg russet opp til min gruppe, da. Jeg er veldig fornøyd med russetida, men mer om russetida og sånn, så skal jeg fortelle det i den videoen her, og snakke om hele russetida mi. Vise min interesse og sånt. Men jeg kan jo legge et bilde her. Og så kan vi snakke om sommeren, for den sommeren her i år. Det var egentlig den videoen jeg vil lage for, egentlig. Og det er at i sommer, sånn egentlig starten av sommeren, og starten av det forholdet mellom meg og Stian, som ikke lever lenger og holdt det på å si. Det var at Cade var hos meg i... Hvor lenge var det? 3 dager, og så skulle vi på en harretur, som jeg ikke kaller det, Sverget ut av Charlottenberg. Den var planlagt lenge, eller en uke i hvert fall. Først så var det sånn at det var meg, Stia, Trym, Andrea som skulle på Sverretur. Og så var det sånn spontant at Kate kom til meg, sånn det var veldig, det er alltid spontant at Kate kommer til meg, sånn på ekte, det er krise. Men så skulle hun komme til meg, og da spurte jeg, måtte jeg satt for å spørre. Stian, kan Kate bli med? Og da sa hun, ja, hun kan jo være med, det er jo plass til en tid. Da er hun med. Ja, turen var veldig hyggelig, det er det. Det kan jeg si. Jeg tenkte faktisk å lage egen story på det. På det sånn egentlig, men jeg tenkte å faktisk bare informere om det her på YouTube nå. På vei hjem så var vi involvert i en ulykke. Fader, det er alltid tøft å snakke om den ulykken faktisk, fordi nå klarer jeg ikke å knekke meg sammen, men for noen uker siden, måned siden, det skjedde jo en 12 år siden, og jeg er klar å fortelle det nå liksom, da tenker jeg, det gikk skikkelig inn på meg, den ulykken der. Og jeg valgte ikke å ikke dele det på TikTok eller Insta og sånt, fordi jeg ville egentlig ville fortelle det først på YouTube. Jeg var dessverre en ulykke. Jeg husker ikke datum, takk Gud for det. Eller det var jo Sankt Hans Aften, 23. juni. Var det meningen det skulle være ulykke? Nei, det er aldri planlagt at hvis man er en ulykke, sånn skjer som jeg har sagt til folk.
Men nei, vi klarte dessverre å kjøre i grøfta. Og fy søren, jeg tenkte bare. Det første jeg tenkte på, folkens, når det ene jævla hjulet, jeg kjente at hjulet begynte å gå i grøfta ut av veien, da tenkte jeg, nei, nå blir det en ulykke. Flott start på ferie, tenkte jeg bare. Og nå dør jeg. Det gikk så fort at det kunne gått så ille. Vi kunne dødd. Takk Gud at vi ikke traff en bil. Takk Gud at vi ikke traff en bil. Sånn på ekte. Det var veldig skummelt. Og vi alle har traume fra det den dagen, dessverre. Og generelt. For eksempel hvis jeg sitter på en fall, og de kjører litt for nærme grøfta, da får jeg pakkeren. Det fokuseren her er veldig dårlig da. Jeg får faktisk pakkeren. Fokuser! Jeg tenkte bare, offisjøren, jeg ble glad at den bilen stoppet, ja. Men det som alle blir sjokket er at airbaggen løste ikke ut. Eksen min kjørte, altså Stian kjørte. For å si sånn, han besvimte. Man fikk null kontakt med han, besvimte, slo rattet. Og det, jeg fikk det brannsvaret. Jeg skal ikke legge bilder av ulykken, men jeg kan legge bilder av brannsvaret mitt. For det var inn i helvete. Det svei noe i sandfader. Men det, vi har alle sett et pris på at det var så mange folk som stoppet. Det var i hvert fall 10 biler som stoppet for å hjelpe oss. Som jeg setter en uendelig pris på. Og jeg tror alle gjør det. Og jeg ble glad at jeg satt bak, og ikke foran. Fordi jeg hadde ikke vist hva jeg skulle gjort. Om jeg sa at foran, hva faen det skal jeg gjøre? Hvordan skal jeg reagere? Jeg fikk jo adrenalinsjokk. Noe inn i helvete. Så det var veldig sjokk følelse for meg, for alle sammen egentlig. Jeg fikk hjernerystelse. Det fant jeg ut for 2 uker siden. Vi drar selvfølgelig på Nes legevakt på Årnes, for det var den nærmeste legevakten vi var, nærmeste legevakten som kunne for oss. Vi fikk seriøst null hjelp. Det er helt krisetilstand på den legevakten der. Vi alle hadde så dårlig minne Nes legevakt, fordi vi fikk null hjelp. Ja, vi fikk noe inn og hele pakken der, men de tok null tester. Det er vanlig å ta blodprøver, eller stikke fingeren, eller sjekke kroppen vår går bra med oss. Nei, ingenting. Som jeg ble faktisk sjokk over. Og så finner jeg ut av legefastlegen. Nei, du har hatt med sannsynligvis i den uke hjernerystelse. Altså, det er faen sykt. Jeg er liksom, jeg slutter med migrene liksom, nå, på grunn av det. Kroppen min, jeg er ikke meg selv lenger i min kropp. Og i hodet og fysisk og mentalt liksom, holdt jeg på å si. Så det er liksom, jeg synes det er fortsatt vanskelig å tro at jeg har vært en mye sammen, det er på noe som er vanlig syk. Jeg måtte jo selvfølgelig ringe mamma og fortelle, fordi det er mamma og vite. Vi fikk jo beskjed av ambulansen, folk har holdt det på å si, at vi, nei, dere skal ikke kontakte noen nå. Og vi tenkte, skal vi ikke ringe foreldrene våre? Hallo? Liksom. Bare, nei, og jeg bare, vet du hva, det dreite vi folk siden sånn. Vi måtte jo ringe familien vår og fortelle om det. Det var veldig tøff for alle sammen, veldig tøff start på sommeren, jeg husker jeg. Jeg måtte faktisk bestille en ekstra DPS-time. Fordi dette her kan ikke, disse følelsene kan ikke bære på i sommer. Jeg måtte snakke med profesjonell psykolog om det, hvis dere skjønner. Så det er jeg brenner for dette temaet her. Jeg har med å snakke om det. Nå har jeg på en måte fortalt hele historien på denne ulykken, så jeg tror jeg dropper den storytimen der. Men jeg er så, jeg får så bilde i hodet min hvordan det er. Liksom. Jeg kommer ikke, jeg har respekt til den familien, til Stian, at nei, jeg kommer ikke legge bilde ut av det. Og jeg, hvis jeg hadde kjørt, jeg hadde ikke riktig at vennene mine for eksempel hadde legget legget ut på sosiale medier at jeg var en ulykke. Bilde av ulykke, liksom. Men av brannsvarmen så kom jeg til å legge bilde ut av det. Som dere har sikkert sett, det var jævlig. Nei, det var helt sykt. Og selvfølgelig så skal det komme på Romerikes Blad, så skal det komme på Raumes, den jævla saken. De nevnte ikke jo navnene våre, de er de glad for. Men de sa det var ungdommer
eller unge mennesker som var i en ulykke. Fy søren, det er liksom, vi liksom havnet på et jorde først, så havnet vi på grusvei, og så imens, mellom, og så havnet vi på jorde igjen. Det, folk har sagt til oss at den bilen vår hoppet noe intens. Og det kan jeg tro på, det er passe. Jeg var i sjokk, det bare, hva? Jeg var, altså den hele var veldig tøff for meg, Stian egentlig, for han var inne på sykehus, og han ville ikke være der, og han ville være med meg, ja, det er full forståelig, liksom. Så, men jeg kommer sikkert å nevne mer om det i noen vlogmas, tenkte jeg, for jeg tenkte å svare på noen spørsmål i en vlogmas, hvertfall. Og da bestemte, jeg skulle på behandlingsreise sommer, og som dere kanskje har sett på TikTok, så var det jo ikke det. Da bestemte jeg meg, nei, vet du hva, jeg tilbringer hele sommeren min for det meste, i Polen. Så det var det jeg gjorde, og angrer ikke. Jeg var jo alene i leiligheten for foreldrene mine i en uke. Jeg filmet en litt pornblogg, men jeg snakket så mye om det mitt forrige forhold, altså med Stian. Og jeg føler det blir litt feil å legge ut om det. Men jeg har faktisk noen klipp fra den ferien som jeg ikke snakket om Stian. Kanskje jeg kan legge ut om det? I don't know. Vi får se. Vi får se hva det blir nå, men jeg føler det blir litt ferdig hvis jeg starter å legge en sånn video om Stian. Snakker man hele tiden. Ser ut som om han har vært foran meg litt sånn. Eller er foran meg. Så jeg var sommer der. Jeg var en uke der alene. Det jeg fant ut, jeg klarer ikke å bo alene. Det går ikke. Jeg kjeder meg for mye. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg trives med min selskap. Men jeg klarer ikke å være uten familien og venner i en uke. Det går jo ikke for meg. Og rett før den ulykken, så fikk jeg vite at jeg fikk jobb som lærer på en skole, barneskole. Jeg sier ikke hvilken skole, for det vil jeg helst ikke gjøre. Jeg var på møte med dem, snakket litt om jobben og sånt. Viste litt mer på jobb, og det satte jeg veldig stor pris på at de gjorde faktisk, for å bli sånn trygg i jobben ditt da, hvis det var jeg gikk til. Og en uke etter, tror jeg. En uke etter? Nei, det var ikke en uke etter. Nei, jeg tror det var en uke etter. Eller etter en dag, den dagen tror jeg. Jeg tror det var dagen at vi skulle til Sverige. Ja, det var det. Men jeg trives veldig godt som lærling nå. Jeg har jobbet der i 4 måneder, og trives enormt mye. Og så starten av året, jeg har ikke fortalt om det, men starten av året så begynte DPS, og da var det sånn i slutten av august, starten av september, så sluttet jeg samarbeidet med DPS. Og jeg tenkte å snakke faktisk om mitt forhold til DPS, for den er litt spesiell, sånn egentlig. Så, men det hjalp meg, nå vet jeg mine verdier med meg selv, og det er jeg veldig glad for. Og i september, så kjøpte jeg meg en ny iPhone. Jeg har aldri i mitt liv, i mitt nesten 20 års liv, 20 år nesten, hatt iPhone. Men min gamle mobil streiket, den gikk inn i helvetreg, og det har ikke jeg tid i min hverdag, i hvert fall ikke på jobb. Jeg bruker veldig mye telefonen på jobb, det må jeg. Og så bruker jeg den veldig ofte på tanke med sosiale medier, hobbyen min. Så da måtte jeg kjøre på med en ny iPhone, det visste jeg skulle kjøpe vel i sommer. Men jeg måtte sparte litt penger til det. Så min første alenestad, så gikk jeg på Power og kjøpte meg en ny iPhone. Og, ja. Jeg har iPhone Pro. Jeg har ikke iPhone 5. iPhone 14 Pro, jeg vurderte ikke å kjøpe først iPhone 15 Pro, men vet du hva, det hadde jeg, det kunne jeg faktisk ikke, fordi min mobil streiket da, noen dager før, mange ganger, så jeg måtte ha en mobil ASAP, og da den som var tilgjengelig var iPhone 14 Pro, men jeg er veldig glad at jeg kjøpte den 14 og ikke 15, for jeg har hørt noe av influensere, og folk og vennene mine, at 15 er ræva kvalitet på kamera. Fokuseringen, nei, mobilen går veldig treit der. Så jeg er veldig fornøyd at jeg vurderte for en iPhone 14, og ikke 15. Og venninna min Kay har jo den, og så jeg fikk jo låne litt den i sommer. Sånt, og jeg var jo veldig fornøyd. Jeg er svart, jeg ville ha svart, for jeg synes jeg er litt mer fans og classy.
så min mobil er veldig stor fornøyd, så hvis dere viser hva jeg har på mobil, så kan jeg sikkert lage en sånn video. Og når jeg har kjøpt en ny mobil, så ble jeg selvfølgelig aktiv på TikTok, og det satt folk pris på. Og jeg har sett på mine følgetallet mitt at det har stiget, at følgetallet mitt har stiget noe intenst mye de siste månedene. Altså det er sykt. Så jeg tror det var på grunn av at jeg kjøpte en ny mobil og bedre kvalitet. Og jeg testet for noen dager siden å vlogge med det kameraet her i helga. Og fy søren, det er så bra. Så mest sannsynlig på søndag, eller på mandag, så kommer en video der jeg vlogger med kameraet mitt. Så da hadde jeg satt veldig stor pris på om dere hadde kommentert i den videoen der da. Men ja, dere kan se på den, og så kan jeg... Ja, men jeg kan si at jeg ser mye forskjell på det kameraet her og mitt forrige mobil. Hva er det sånn? Og så var det sånn, så sånn i oktober kanskje, så ble jeg i en situationship, date en fyr. Det bestemte, nei, jeg tenkte, nei, den fyren er ikke noe bra, han bruker meg, og da kutta jeg han ut, og da gjorde jeg. Og vi er jo venner, men jeg har ikke så mye kontakt akkurat. Og så tenkte jeg å snakke om vlogg med, så jeg snakket om en vlogg, men den ble jo slettet. Så jeg får ikke postet den, men hvis jeg finner den, så kanskje jeg skal poste den da. Når denne videoen her kommer ut, jeg filmer da onsdag 29. november. Denne videoen her, blir man som sier postet på en fredag. Da kommer jeg til å begynne vloggmess. Men jeg skal ikke poste vloggmess hver dag, for det har jeg fått ikke tid til, ikke energi til. Jeg tror de vloggene hadde vært ræva kjedelige. Det hadde ikke vært så mye innhold. For jeg jobber en del, og jeg synes det er litt vanskelig å filme på jobb, så det blir som at jeg filmer før jobb eller etter jobb, og det blir kanskje mest filming i helgene. Så det tenkte jeg å gjøre, det er weekmass. Det er at jeg vlogger i en uke, og så poster jeg den enten på mandag eller tirsdag. Men første vloggmass blir litt kort. Fordi jeg skal jo starte på fredag, og vlogger til søndag, så det blir kanskje en litt kortere vlogg. Kanskje, men på en måte ikke, for første vloggen blir sånn der, det blir som en sånn informasjonsblogg, hvis dere skjønner. Mye sånn vil få ut så mye innhold til dere da, og mye, jeg føler at de første vloggen er at folk vil snakke så mye i vloggene i hvert fall. Ja, hva far igjen, det gjør jeg også. Så jeg prøver å vise så mye, mye mulig, liksom. Jeg hadde satt veldig stor pris på om dere hadde skrevet i kommentarfeltet hva dere vil si i vloggen med. Jeg vet at jeg skal vise min kalendere. Kalenderen neste år er Make Mac og Lumene. Og det er jeg veldig fornøyd med. Og så tenkte jeg liksom, snakke litt om ting, kanskje litt om temaer, forskjellige temaer tenker jeg om, for jeg lenge siden lager vlogs og snakker til kamera, og det har jeg savnet sånn på ekte liksom, og sånn reagere, filme vlogs og sånt. Og jeg skal filme vlogmas til julaften. I fjor så var jeg ræva på video og ræva på vlogmas. Jeg postet faktisk bare en vlogmas som jeg fant ut i år. Det var veldig dårlig gjort av meg, helt ærlig. Så da tenkte jeg bare, i år så skal jeg step up gamet min. Altså, i fjor så var jeg ikke null forberedt til vlogmas min. I år er jeg godt forberedt til vlogmas. Og det vil jeg sette her. Og det tror jeg setter pris på, faktisk. Og jeg liker å se på vlogmas. I fjor så lagde jeg at jeg vlogget i 3 dager, og dagen på så postet. Det ble litt mye for meg, faktisk. Og i fjor så hadde jeg også eksamen. Og skole, så hvordan jeg klarte det? Eller jeg klarte ikke det akkurat. Det skjønner jo dere. Og det skjønner jeg veldig godt. Og mine nyttårsplaner, det vet jeg ikke. Det var en liten tanke i min venninnegjeng at vi skulle kanskje møtes og drikke litt og feire det litt. Men det er ikke sikkert enda. Det får vi egentlig vise på. Men jeg kom til å svare i løpet av kanskje i hvert fall 1 spørsmål i en vloggmess, tenkte jeg. Hver vloggmess da. Det blir jo 4 vloggmess. At det blir 4 vloggmess. Ja, det blir 4 vloggmess. Sånn cirka 4 i hvert fall. Svare litt på noen spørsmål, men i løpet av vloggen med så tenkte jeg å spille en spørsmålrunde, så hvis det er noen spørsmål, skriv det i kommentarfeltet, det hadde jeg satt veldig stor pris på. Så ja, det var på en måte en liten life update, typ, for det meste. Litt lang kanskje video, men det var mye jeg ville snakke om. For det første, siste gang jeg finner jobb, da har jeg nettrappet innuendelig mye. Det er kanskje det jeg merker på TikTok. Jeg filmet for eksempel unboxing fra Kicks. Den
Det var fin, den video, men jeg finner ikke klippene. Så ber til Gud å finne klippene, for da får jeg poste videoen. Men hvis ikke, så lager jeg typ hår fra Kix og Lyko og blir vakker og sånt, kanskje. For det er en del produkter jeg har kjøpt i det siste. Bare si det sånn. Kan jeg meddele? Ja. Og jeg har kjøpt sånn, også for folkens, jeg har brukt så mye penger på julegaver. Jeg kan dessverre ikke vise julegaver, for mine kjente og kjære ser på YouTube-kanalen min, så det har vært litt sånn shit og trash. Men jeg har en helt full estim med julegaver til venner og familie, så... Jeg har brukt så mye penger, det er krise. Altså... Jeg går på kanten, det er krise! Ja. Men neste video, mest sannsynlig, så kommer jeg på en søndag, mest sannsynlig. Som dere vet det. Så jeg håper du liker videoen. Ta stor tommel opp. Abonner selvfølgelig på kanalen min. Og gi meg selvfølgelig tilbake på denne videoen. Det hadde jeg satt veldig stor pris på. Og så kommenter hva du vil si i vloggen. Så da hadde jeg satt endelig pris på. Og da snakkes vi i neste video. Om få dager. Ha det! Gleder dere!